Hei, da har jeg vært i møte med eksamenskontoret og studieleder på lærerutdanningen, på grunnskolelærerutdanningen på Høgskolen i Østfold. Og vi har da kommet fram til en del informasjon som vi tror du har nytte av i forhold til eksamen på IKT MOOC. Det er jo sånn at veien blir litt til mens vi går. Vi har aldri gjort dette her før, men nå har vi gått opp retningslinjene for hvordan det kommer til å være i forhold til eksamen i 2014. Viktigst av alt, det er at den første fristen er 15. oktober. Da går fristen ut for å melde seg opp som student. Og når du melder deg opp som student, så får du også innleveringsmapper og får tilgang til å levere eksamen. En annen viktig dato, det er 15. november. 15. november, da skal absolutt alle 10 modulene være levert, og de skal vurderes da i sin helhet, alle 28 delkomponentene. Her er kriteriene vi har lagt til grunn for vurdering i 2014. Det er viktig for oss at vi merker, at du merker det, at hvis du skulle gått opp til eksamen i 2015, så er det ikke sikkert de kommer til å være like. Vi forbeholder oss retten til å lære av våre feil, og vurderer eventuelt å gjøre om enkelte ting ut fra evaluering av dette årets studier. Eksamen, den vurderes bestått, ikke bestått. Og får du vurderingen bestått, så har du eksamen på 15 studiepoeng. Kanskje uvant for noen som er vanlig med å få graderte karakterer, men på denne eksamen så er det altså bestått, ikke bestått som er karakter. Så forklaring litt på retting i LMS-et vårt Fronter. Dere har jo sikkert vært kjent med at når førstemann har rettet, altså de som har rettet underveis, så har det vært en pil oppover. Det er en av sensorene som har tittet på oppgaven og sagt at jeg tror at den her kommer til å klare seg på eksamen. Så hvis du har fått en X, det betyr at du ikke har fått godkjent oppgave. Her må du gå inn og titte på oppgaveteksten og gjøre mer av det. Og dette tegnet her, denne haka, er det ingen som har sett det enda. Men den haka, den kommer opp under retting etter 15. november. Når sensor nummer 2 har gått inn og tittet og hatt samsensur med sensor nummer 1, etter det, ja, da kommer haka opp, og da er den deloppgaven godkjent. Og da er det vel mange som lurer, må alt være godkjent? Og etter en gjennomgang av innholdet i denne MOOC-en, så har vi tatt stilling til at du må ikke ha alle 28 deloppgavene godkjent. Vi kan godta at 2-3 deloppgaver ikke er godkjent under rettinga etter 15. november. Og du vil fremdeles da få 15 studiepoeng. Hvorfor skriver jeg 2-3? Jo, det gjør jeg på følgende måte. Det er for eksempel hvis du ikke får bestått i Excel og i Word, og ikke for eksempel i GIMP. Da er det såpass store oppgaver at det blir for et stort avvik til å få godkjent eksamen. Men hvis du hadde for eksempel hatt GIMP og Word ikke godkjent, så ville vi sterkt vurdert å la deg stå på eksamen. Små oppgaver, la oss si for eksempel at du ikke fikk bestått i tankekart, Tux Paint og HTML, da er det akkurat innenfor i forhold til hva vi ville godkjenne i forhold til en bestått eksamen. Vi håper det var litt klargjørende. Vi har vel hintet tidligere at absolutt alt måtte være bestått, men der har vi også moderert oss litt nå. 2-3 deloppgaver kan være ikke bestått etter 15. november. Så hva skjer da? Hvis jeg ikke står på eksamen, hvis jeg får flere ikke godkjente moduler eller deloppgaver, hva gjør jeg da hvis jeg ikke står 15. november? Hvis du ikke får bestått på eksamen 15. november, kan du gå opp til noe vi kaller for en ny utsatt eksamen. Og vi har satt frist for levering av ny utsatt eksamen 31. desember. Det har vi gjort fordi at vi trenger 2-3 uker på å rette eksamen. Kanskje til og med 4. Og da har vi satt fristen til 31. desember, slik at du ikke skal måtte betale en ny studieavgift. Merk at dere får bare én mulighet til å levere en ny utsatt eksamen. Og det, hvis dere ikke klarer å bestå
denne eksamen heller, den som leveres som ny utsatt eksamen 31. desember, da det rett og slett sånn at da må du melde deg opp til studiet på nytt. Og da må du betale ny studieavgift for neste studieår. Vi har enda ikke tatt stilling til om vi kommer til å kjøre MOOC-en i vårsemesteret 2015. Vi vet at vi kommer til å kjøre den høstsemesteret 2015. Men du som har vært student i løpet av studiet nå i høst 2014, du vil kunne gå opp til en ny utsatt eksamen 1. mai 2015, hvis du ikke sto på eksamen eller ny utsatt eksamen i 2014. Da håper vi du har fått litt informasjon om eksamensrutiner og hvordan frister og så videre. Da gjenstår det bare til å si lykke til med fortsatt eksamensinnlevering i modulene i dette studiet.